Det var ikke sikkert her jeg valgte. Det var akkurat den du valgte. Jeg valgte den du valgte. Du vet at du kommer til å ta. Jeg kommer til å tape, er du yppel? Oi, ja, ut der, ja. Ja, det var smart, synes jeg. Ja da, ja, litt oppvarming bare. Ja, ja, ja. Ingen problem, jeg ser det der. Det var oppvarming, slapp av. Det... Ja, skal jeg ta og vente litt på deg? Åh, du kjører den stillen, da. Ja. Ja, men nei da, det går fint, da. Jeg kommer til å vinne uansett. En god nyhet og en dårlig nyhet. Hå? Jeg er snart på lap 2, og du kommer til å tape. Hæ? Ja, hva var den gode? Den gode nyheten er at jeg er snart på lap 2, og den dårlige nyheten er at du kommer til å tape. Nei, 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 nei. Nå fant jeg først ut hvordan man skulle styre karakteren i lufta. Faen. Det var litt sent da. Så forresten, så vil jeg si på Daniel sine vegne og shoutout til Cortez. Ja, unnskyld for deg, Daniel. Simon hadde en stream for... ja, hvor lenge siden er dette her? Det var vel kanskje en uke siden da. Ja, og Simon er jo et englebarn og har kjøpt spill til meg tidligere, så jeg bare slo den gamle praten og spørte meg om det bra, og det har gått under vipsene tilbake penger. Og på en måte på så kjøper Cortez et spill til 500 kroner for meg. Har du lyst til å høre en god nyhet? kanskje en liten dårlig nyhet. Jeg tror det var det for meg. Ja, ta og se akkurat. Nye mål! Å, herregud. Så hvordan gikk det her det? Simon, det gikk kjempebra. Det gikk akkurat som forventet. Jeg tatt akkurat. Oi, 9000 da. Starte med å komme rett ut. Da. Nei, der tatt du, Simon. Hva føler du hvordan føles? Nei, Det, hallo. Bare, nei, det her dritter vi. Jeg er bedre enn Simon, du må bare innse deg først. Det tar litt tid, eller ikke? Ja, jeg ser det der. Oi, du. Hva gjør det? Ikke greit. Der tappte du Simon, hvordan føles det? Jeg er tap. Jeg vet ikke hva du snakker om engang. Nei, ikke jeg. Ja, du tappte. Hvordan føles det? Shut the f*** up. Oi, vel! Ja, yes, let's go. Let's go. Nei. Let's go. Come on. Nei. Let's go. Jeg fast drop. Nei. Åh, come on. Åh. Yes! Nei! Ja! Oh my god! Engangstilfelle, er lov. Åja, ok. Så, allerede på starten, ja. Du, akkurat sånn som på den første GTA-videoen vi lagde, jeg soler ikke på deg. Ja, tror ikke jeg husker det. Jeg kjørte i målet mens du trodde jeg var ferdig, eller jeg skulle vise meg sånn. Ja. Det var lol da. Og så ble jeg senka ned der, seriøst. Ja. Lol. Du? Ja? Det var bare ett race. Men finish line. Nei. Nei, var det bare én runde? Ja. Nei, hvor dumt ass. Stunt City Air. Har du vært i den meningen? Ok. Ja, Simon, er du klar på å tappe eller? Nei. Er du klar til å tappe? Nei, for jeg vet jeg kommer til å vinne. Og du tok den bilen, ja, det er den dårligste bilen, som jeg sier. Trang. Selv om det kanskje er den dårligste bilen, så betyr det ikke at du blir å vinne. Selvfølgelig betyr det det. Nei. Wow. Vi starter der, ja. Ja. Åh, herregud, seriøst, eller? Ja. Skal du virkelig kjøre det? GTA er mitt spill. Åh, er det det? Åh, ja, det er den stilen vi kjører, ja. Ja. Nei, men slapp av den bilen her kjappere, så vil jeg jo ta deg igjen, da. Ha, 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 ha. Kjempeartig du er. Ja, er jeg ikke det? Nei. Jeg er litt morsom, da. For hoppa. Litt morsom. Ja, du er litt morsom. Litt morsom. Ah, ok, greit. Ja. Skal vi være enige i det, folkens? Ja. Selvfølgelig skal vi være enige i det. Det er ikke noen spørsmål, da. Tok meg bare fordi du tok og dyttet meg ut, da. Du er feig. Jeg gjorde ikke det. Nei. Det gjorde du. Nei. Jeg vet ikke hva du snakker om en gang. Nei. Ok, og du er rett bak meg. Du er rett bak meg nesten. Shit. Det er ikke feil. Du, Daniel. Bare, ok, stå foran mål. Nei, jeg skal okay. Stoppe så for okay. Deg. Ok, jeg lover. Ikke så kødde med meg, da. Ok. Stopp foran. Faen, jeg stopper foran mål, så jeg kan kjøre inn i deg, sånn at vi kan få inn i mål.